Hei kjære dere, og velkommen som har svart en ny video her på min kanal. I dag så er det et helvete for min del. Jeg skal rett og slett reagere til mine gamle sangvideoer. For dere som ikke visste det, forhåpentligvis så mange som mulig, så hadde jeg en sangkanal på YouTube før. Da jeg var yngre, altså. Skal vi se når den siste videoen jeg la ut var, for det er ikke så forbannet lenge siden, skjønner du, det er det som er greia. Se, siste sangvideoen min var for 2 år siden. All of Me, cover by Heine B. Så sånn er det. Jeg har 4, 8, 12, 16, 20 YouTube-videoer hvor jeg synger, som fortsatt ligger ute, for det er mange av de jeg har faktisk fysisk slettet, tror jeg. Men alle de her er på privat, da, kan du trygt si. Så nå tenkte jeg skulle reagere til noen av de her, bare fordi det er jævlig morsomt og kleint, og du vet, livet. La meg prøve frem nå. Skal jeg prøve å være litt sånn... Skal jeg prøve å være litt sånn teknisk her? Putte opp en skjerm opp her og være litt sånn... Skal vi se hvordan dette går. Gjør litt enkelt, ja. Ja. Det blir lyd ut fra Mac'en. Og så får dere skjermen da, ikke sant? Det får dere nedi her. Ja. Skal vi se. QuickTime Player. Nytt skjermopptak. Håper dette går da. Sånn. Da er vi i gang, ja. Nå skal vi starte med den aller første videoen jeg laget på YouTube. Dette var... Skal vi se... 11. mars 2013, så det er jo klart at det er jo en stund siden, det er jo 5 år siden faktisk, det er faktisk over, ja, lavt batterinivå, kan du ikke komme nå. Det er rett og slett over 5 år siden, det, ja, ja. Det filmet jeg på min gamle Mac, som var en sånn helt hvit Mac, sånn, den het bare MacBook, rett og slett, veldig gammel, så, vi hører da. Hør da. Greist! Jeg liker kvaliteten. Det synes jeg er veldig ordreit. Og så liker jeg godt at det er en smurf i bakgrunnen. Og at jeg har et litt sånn mikse... Jeg har et sånn miksebord, hva skal man si? Eller hva kaller man det? Sånn... Den tingen som er her. Det er et sånn... Det er en sånn mikser da. Så jeg hadde på en måte et studio da, på rommet mitt. Så jeg har ikke tenkt på det. Ja, det er jo da Candle in the Wind, Elton John, cover by Heine Berntsen. Skal vi se beskri... Ja, 7 dislikes, oh my god, haters, back off. Age 10 in this video, sorry for the quality, hope you enjoyed it. Snill, hyggelig var jeg jo i hvert fall da. Ja. Rett og slett, det er da, tenker jeg at vi er ferdige med den. Å gud, nei, nå ble jeg stresset, hva gjorde jeg nå? Halloi. Sånn, ja. La meg vise dere... Nummer 2, Set Fire to the Rain, Adele Adkins, cover by Heine Berntsen. Den, vet du, den er litt artig, den er litt artig, kar. Jeg skal bare hente Mac-laderen, for jeg blir stresset. Den har vi lagt ut 10. april 2013. Thank you for watching, hope you dig it, 8-10 in this video. Her så har jeg gjort liker og liker ikke privat, og også gjort kommentarer privat. La det endre på det, lurer litt på hvordan, om det var så jævlig at jeg måtte gjøre det privat. Det skal vi se litt på nå, kjenner jeg. Hvordan er det man gjør det da? Her har jeg puttet mange sånne... greier, hva faen er det her for noe, herregud. Hvordan er det jeg gjør dette da? Jeg fikk ikke det til, jeg skjønte ikke helt hvordan man gjør det. Da ser vi på denne videoen. Her står jeg i gangen. Nede i den gamle leiligheten min der hvor jeg bodde i Tønsberg før. Står i første etasje der. Og bare synger, liksom, i oppgangen, liksom. Herregud, stakkars naboer, tenker jeg. Altså, der står de og bare... Og så hører de liksom på meg. Jeg gikk ned der og sang hele tiden. Herregud, stakkars, beklager for det. Det er så mye jeg digger det, sånn... Altså, det er litt gøy at jeg bare har null, hva heter det? Sånn, jeg bare driter i hva jeg synger om, jeg bare ser ut som jeg kjeder meg helt sykt, sånn der, her faen, sånn dritkjedelig, herregud. My hands. Hva var det? My hands. But my knees were far too weak. Ferdig, tenker jeg. Da har vi sett den videoen. Jeg har lyst til å se på noen som er litt nyligere, sånn... Da jeg var på UKM, skal vi se på den da. Det er et artig ungdommens kulturmenneske i Tønsberg. Han har synget hele livet sitt, og
Se på meg, ja. Se på han karen der. Klarte jeg å fucke opp med en gang. Med en gang jeg startet, så klarte jeg å fucke opp. Se nå, hør nå. Hør nå. Hvor gammel var jeg her? Det var i 2014, 8. mars. Det er 4 år siden, nå er jeg 16, jeg blir 12 år. Da var jeg 12 år da. Nei, 11, ja. 11 year old, ja, for jeg ble 12. 11 år er jeg der. 11 year old on UKM, oh my god, sick. If we have some... Kjedelig, sånn der. Some die young, some die young, some die young, some die young, but you better hold on, you better hold on, you better hold on. Verdens kjedeligste sang. Herregud, da var jeg 11 år, herregud, altså, det var i Oseberg Kultur til Tønsberg, altså, da var jeg ganske mange hundre mennesker som satt, altså. Da var det her. Skal kjenne en på barneskolen, Husvik skole, representing Where You There, live at school, ja. Altså, hele 7B, altså, jeg på å si, hele 7. klasse var kor, da, ikke sant, på siden, som vi ser. Nå kommer hun. My choir. Jumba, jumba. Se på han rakkeren. Der, ja. Se på han, da. Nærfilming av godgutten. Har jeg skrevet noen beskrivelsen her, eller? Nei, nei. Like greit. Amazing, great voice, David Espin... Hvem er det? Skal vi se. La oss ta I Want You To Know av Selena Gomez på musikkskolen jeg gikk på. Det var en sånn liten sånn konsert på musikkskolen da, ikke sant? Jeg ser så sykt sånn nervø... Oi, nå ser jeg ut som et ekorn, så ikke tenk på det, men... Jeg ser sånn ikke nervø... Eller jeg ser litt nervøs ut, men jeg ser så streng ut, sånn der, oh bitch, I'm about to blow them notes, honey, liksom sånn. Jeg ser jo helt tjukk ut. Love that for me. Ja, ferdig med den. Det var ikke så veldig spennende. Hei, jeg beklager for litt dårlig lyd. Den har vært utrolig vanskelig å få tak i et klipp fra da jeg var på konsert her om dagen. Når jeg selv skulle klippe klippet som pappa hadde filmet, så klarte jeg å slette hele greia. Så her er en av to sanger. Muligens klarer jeg å finne den andre også. Forresten har jeg blitt med i MCN-nettverket Nordic Open. Rekrutteringsfirma til Nordic Screens. Hva faen var det for noe? Facebook, Heine B Music, Instagram, Heine Wernsjen, Twitter, Heine 2002, Vine, Heine Wernsjen, fy faen, herregud, utlevere seg selv. Himmel på jord, cover av 12 år gamle Heine B, audio, klikk for å åpne, her spiller jeg piano og synger, her har vi sosial vlogkanal på YouTube. Den må vi titte innom etterpå, sier jeg, og ikke jeg, husker ikke jeg. Kurt Nilsen, Himmel på jord, en del av My First, covert av Gurt og Henne B. Håper du liker videoen, for plutselig hadde du lyst til å cover en julesang. Herregud. Altså, det som skremmer meg litt, litt grann, er at det her har ligget ute på internett til verden. Altså, jeg blir stresset av det, liksom. Det er sånn, her har fått over 1000 visninger.
Det er mye mer enn hva mine videoer pleier å få, og så blir jeg litt stresset. Og den der Set Fire to the Rain som vi så på i sted, den har fått over 2000, tror jeg. Så det er som sånn, ja, litt krise. Litt krise, men det går fint. Her satt jeg hjemme, på gjesterommet, slash musikkerommet i Tønsberg, og spilte piano først, og tok det opp da, ikke sant? Og så hadde jeg sånn mikrofon som jeg satt og etterpå bare, snøblet, jam, krøn. Queenie, la oss hoppe litt frem her. For, ikke sant, litt lenger frem her, så er det sånne nydelige, fantastiske, flotte, sånne tostemte greier, hvor jeg på en måte lager på en litt sånn bakgrunnsstemme. Hør nå. To stemmer av meg. Ja, ja, ja. Sånn tostemte jeg skal finne i slutten, så husker jeg det bare fra en sånn. Ja. Ikke sant? Åh, nå kan jeg huske. Åh, vent da. Fy faen. Jeg var litt overkant glad i sånn to forskjellige stemmer da, litt sånn. Gjorde på en måte videoen litt mer. Interessant. Mått, kan du si. Og så har jeg faktisk to videoer hvor jeg ser oransje ut. Hvor jeg har redigert meg litt oransje. Det er jo også pent. My first mini-album, Candle in the Wind og Set Fire to the Rain. For det greia var at jeg var faktisk i studio en gang. Sånn, ekte studio. Og spilte inn to coverlåter. Som jeg fortsatt kviva over, fordi hvis jeg først skal i studio, så er det jo greit å på en måte kanskje spille inn en av sine egne låter, jeg vet ikke. La oss se på den her Set Fire to the Rain, for eksempel. Fordi jeg ser jo ut som Insta-Heidi på Gran Canaria, liksom. Det er jo helt krise. We love that. Jeg husker jeg var så sinnssykt sinnet på at jeg bare hadde fått så få visninger på de videoene her. For jeg tenkte sånn, hvis jeg lager et album liksom, så kan vi ta på meg til visninger. Hallo. Men altså, greia at jeg trodde jeg var så jævlig kjent. For sånn der, hello, this is my second song of my mini album. That's it, just two songs. Haha, see you another time. Det er sånn, faen, trodde jeg at jeg var lurer på. Men altså, det er jo spennende. Skal vi se litt på de som ikke er så ekstremt gamle da, de to år siden. Det er jo lenge siden liksom, men det er bare ikke sånn sykt lenge siden. To år er jo lenge siden, det er ikke det. Titanium på hytta. Det her var i... Fy faen, jeg kvier meg å se på det liksom. Det var 8. april 2016, så det er 2,5 år siden. Gud, jeg sitter på hytta da. Med den smule-appen. Den der sing-karaoke-greiene her i... Og det som er greit, det her er så krise å se på, fordi det er så, det er ikke så lenge siden, føler jeg, for at jeg føler på en måte, nei, jeg vet ikke, jeg bare liker ikke det her så veldig godt. Og så er jeg så klein, Man måtte bare snite meg litt, ja. Ikke sant? Hvorfor har jeg... Ok, nummer 1. Hva var greia med øynene lukket? Altså, jeg blir sånn... Skal jeg på en måte feel the vibe, feel the titanium vibe, bitch, liksom? Nei, det er ikke det jeg vil. Og så holder jeg den mikrofonen sånn, som en microphone. Det er for meg Apple-ørepropper. Shut that back up. Og så var det jo dårlig synging i det i tillegg. I'm talking loud and saying... Bitch. Åh, nei, hør nå, nå skjører det jævlig.
gjør! Hva er det? Altså, jeg blir jo bare så stresset av det her, fordi det er... Jeg har jo sett på de videoene her ganske mange ganger, sånn med venner og sånn, bare sånn. Fordi det er jo, ja, når jeg ser på det, så synes jeg jo det er gøy, fordi det er jo så latterlig fucka opplegg, liksom, sånn. Det som er greit, jeg synes ikke det at jeg synger veldig dårlig, det er egentlig ikke det. Det handler bare om at jeg bare synes det er sånn sinnssykt kleint at det har ligget ute på YouTube. Fordi det her var jo på en måte før jeg hadde en hjerneceller, rett og slett, før jeg på en måte innså litt sånn. Ok, hele verden har egentlig tilgang på det her, på en måte. Og det er jo mange av de videoene her, la oss se på det. Som har fått over 1000 visninger, det er liksom sånn... Den her har fått nesten 1000 visninger. Og så er det liksom sånn, det er som sånn... Let her go, himmel på jord, story of my life med Tina. Sam Dayong, den tingen der. Den her, set fire to the rain, liksom, det er sånn. Og den der har liksom nesten 1000, og den der er jo, faen meg, helt jævlig. Det er liksom sånn... Åh, jeg blir stresset, men nå tenker jeg at nå er jeg ferdig, for nå orker jeg tør ikke å se mer, liksom. Det var litt gøy da, fordi altså, jeg liker liksom å vise folk at jeg har en klein fortid, altså. Absolutt, ikke tenk på det. Så ja, det var liksom egentlig det. Jeg håper dere likte videoen, og hvis dere gjorde det, så gjerne gi en tommel opp og fortell meg hvis dere har lyst på en del 2, for jeg har mange herjans sangvideoer på... På mobilen min også, på Google Photos, den der app jeg har, hvor jeg bare har liksom spilt inn på min gamle Samsung Note 2, eller noe. En sånn gigantisk Samsung-mobil som jeg hadde for en del år siden da. Hvor jeg har en del sånne sangvideoer, kleine sangvideoer, filmer med den. Så gjerne let me know hvis dere har lyst til å ha en del 2, så skal jeg få til det. Det er bare at jeg synes det er kleint, men altså det er jo... Kleint som er morsomt å se på da, det er det som er underholdende. Så ja, gjerne også abonner på kanalen min hvis du har lyst til å få med deg litt flere videoer. Litt sånn snacksy-daxy, og så snakkes vi in my next video. Bye!